Er det du som er traktor her? Ja. Hva er dette for en slags traktor? Hva du sa? En Massfagsen. Er det det? Hva du har gjort med den? Jeg har pusset den opp. Pusset den opp? Ja. Ja, du, viser hva du har gjort for noe med den. Nei. Maltan. Maltan? Maltan. Jeg ser du har... Du har malt... Hva er dagslingen? Ja, må du peke i detaljer her, hva du har gjort? Nei, jeg kunne pusse den opp. Ja, hva er det som var mest arbeid? Panseret. Panseret? Ja. Det er det, altså. Og er du på de beste, fineste? Hvor modell er det? 1967. Er du tro på å vinne dette? Ja. Hvem som er sterkeste konkurrenten? Jeg vet ikke. Det er en gråtest, ja. Nei,